Kjære Joralf, velkommen til Oslo Domkirke. Kjære alle sammen, skal vi rett og slett ønske Joralf velkommen ved å gi han en skikkelig applaus. Det en fantastisk opplevelse å få ta deg imot. Og det utrolig stort at du har ønsket å komme hit til Domkirken som en del av din reise rundt i Norge i disse dagene. Det setter vi utrolig stor pris på. Det mange som her nå som har mye å takke deg for. Og jeg har lyst til å takke deg for noe som du har lært meg. Som jeg har tenkt mye på etter at jeg fikk besøke deg på Snåsa. Du sa, se menneske. Og at den aller største gaven vi kan få i livet, ligger i å se menneske. Det som var ekstra dypt i det for meg, at du satte det i forbindelse med det å tro, og med det som har med Gud å gjøre. At ved å se menneske, så kan vi finne glede. Vi kan finne veien til det hellige. Og vi kan finne en god forankring i vårt eget liv. Og så har jeg tenkt at når vi da samlet her nå, og skal snakke om tro og barmhjertighet i lys av din livsgjerning, så har jeg lyst til å sette dette se menneske i en større sammenheng. Det ikke sikkert det finnes noen større sammenheng egentlig enn den du står for. Men i kirken, gjennom alt det vi gjør, så sier vi at Gud ble menneske. Og at på den måten, så i det så ligger jo dette at ved å se menneske så ser vi også Gud. Ved å ta imot Jesusbarnet så tar vi også imot Gud. Og over lidelsens vei i Jerusalem, via Dolorosa opp til hodeskallestedet hvor Jesus ble korsfestet, så står det jo en inskripsjon som det samme som du sier. Se menneske, se dette menneske. Og det minner oss om at vår redning, vår frelse, ligger i å se menneske. Kanskje det også noe av det mest sårbare vi kan gjøre. Det å vise oss frem som mennesker. Det å se hverandre som de menneskene vi er. Men jeg tror en dypere forbindelse både med hverandre og med Gud. Da gir jeg ordet til Margaret Olin. Kjære Joralf, kjære biskop, kjære sogneprest, kjære alle sammen. Dere så utrolig mange, og det jeg veldig glad for. Takk for at kirken tar imot Joralf og denne filmens budskap. Vi har festpremiere på filmen «Mannen fra Snåsa» på Colosseum 1 i morgen, og det utsolgt. 1400 så filmen som åpning av Tromsø Internasjonale Filmfestival i går. Og da savner jeg det, Joralf. Men i kveld du her, og i morgen skal du være med på Colosseum. Og på fredag så kan folk rundt i hele landet se denne filmen. Det også noen her som har medvirket i filmen, og spesielt velkommen til dere. 22 mennesker sa du ja til å ta imot på Snåsa, Joralf. Egentlig lenge etter du hadde sluttet å åpne hjemmet ditt og hjerterommet ditt
for de som har kommet til Snåsa gjennom en mannsalder, fordi de har et behov for noe som du har et svar på. Jeg tenkte at hvis jeg skulle lage denne filmen, så måtte jeg få tilgang til å se hva det er du gjør, hva som oppstår i disse møtene mellom det og de som kommer til det. Fordi disse fantastiske fortellingene som har blitt hele Norge til del, Joralf, de kan ikke oppstå ut fra ingenting. De må oppstå fra noe som du bærer med deg. Og jeg tenkte at det kanskje gikk an å feste det til filmen. Og det gjør det. Det har vært mulig å feste det på filmen. En av disse 22 som ble med til Snåsa, og som tok kontakt med oss, det var veldig mange som gjorde det. Og vi var nødt til å gjøre det sånn at det var de første som tok kontakt, som fikk bli med til Snåsa. Og en av de var Elisabeth Thorsen. Jeg kjente ikke henne fra før, men vi hadde møttes før, akkurat her, ved at jeg hadde blitt bedt om å lese tekster her tidligere. Jeg sitter på et stort materiale når jeg har klippet denne filmen, og ikke alt kom med i filmen, og heller ikke Elisabeths fortelling. Men den skal dere få ta del i her, i dag, ved at vi skal vise noen klipp som ikke er med i den ferdige filmen, men som vises eksklusivt for dere oppmøtte. For det er nettopp det som Elisabeth sier innledningsvis, at det jeg tror mennesker har gjort i møte med det, Joralf, det er at de har kommet til det som den de er. Og de har latt maskene sine falle, og det er da din evne til å se forbi, og se, ikke vurdere mennesker, for det gjør vi så mye i vår tid. Vi ser på folk, og vi vurderer, men du ser hvem dette mennesket du har foran deg egentlig er. Da kan det skje veldig mye på ulike plan. Det er det denne filmen handler om. Så jeg tenkte at vi skulle begynne med å vise klipp. Da får dere møte Joralf først. Og det er et lite utdrag fra filmen, hvor Joralf snakker om godhet, og så går vi over til Elisabeths historie. Det der. Og så i neste avdeling så skal jeg vise dere et annet klipp som er fra filmen, som er noe som jeg brakte til Snåsa, noe som jeg lurte på i møte med Joralf. Og utifra det så har jeg og Joralf en utfordring til den norske kirke i dag. Det avslutter vi med, og da vil jeg gjerne høre hva biskopen har å si til det. Og så skal du få si det som du har på hjertet. Det er gangen i kvelden. Så da viser vi dette første klippet fra filmen. Det mest otrolige som er gjort, det at jeg tror på det gode. Og jeg har fått kraft over det. Vi begynner å tenke på godheten. Det har du forandret av deg selv. Og det er noe som skal til hvis du skal fornye det. Som gagner ikke deg selv, men gagner andre mest. Det behøver ikke være noen småsommer. All den emnen, det er tro og vilje for å hjelpe mennesken, så får jeg også kraft. Det er det som skjer med meg. Jeg bestemte meg for å bli prest første gangen da jeg var veldig liten, sånn 4-5 år. Og det var på bakgrunn av en stor sorg i vår familie, fordi at jeg mistet en bror, altså han druknet. Og da begynte mine foreldre å be til Gud. Så følte jeg at presten og kirken var et sånt trygt sted, da.
Jeg sogneprest. Sogneprest, ja. Ja, ja. Og så heter jeg Elisabeth. Det var trivelig det. Ja, veldig. Veldig spesielt. Ja. Jeg er veldig glad for å få møte deg og få komme til deg med meg. Ja. Det er ja. Og de også. Jeg har kommet litt bort fra det. Du? Ja, jeg. Jeg tror kanskje du det. Ja. Det er Gustav Jansen som gjør sin egen sønn og skal. Mm. Det andre verset der han skriver. Gi din Gud ditt hjerte han, gi din ringe neste. Gi din uvann. Gi dem hva det beste. Ja. Gi til du blir tom og varm, intet skal du miste. Mm. Gi til du blir rik og varm, rikest på det siste. Mm. I stille stunder er det vanskelig å ta. Du skal ikke fordømme deg selv, for du er veldig ren og fin. Og det er kanskje andre prester og proster og biskoper som gjør at du begynner å få en annen tanke enn du egentlig ønsker. Du vil tilbake til din barndoms lærdom. Og du minnes mest det du lærte i barndommen. Sånn er med deg, sånn er med meg. Mm. Jeg tror det som prest i Oslo domkirke, så er det jo perfekt. Jeg synes at den preken du held i Oslo domkirke, den er fin. Mm. For du legger alltid an på det gode. Mm. Du fullerer ikke noe selv. Du går etter skriftene. Mm. Det var sterke ord. Hva? Det var... Ja, men sånn, ja. Det tror jeg. Ja. Ja. Men du har jo levd på en sånn måte som, hvor du har knyttet folk og tro sammen. Ja. At jeg tror ikke folk har opplevd noen liksom, kontrast mellom din tro og din person. I førsten var det. Det var det? Mm. Men etter hvert så... Så var det... Mm. Er det det du... Det er til å få vilje og til å tjene. Ja. Og det er 100%. Vilje? Ja. Mm. Du forsøker det og vil ta bort til folk og be deg i bønn. Og så de stiger opp i frisk. Mm. Bare da. Mm. Da kommer gråten. Mm. For da har jeg møtt godhet og styrke. Mm. Er det du som gråter da? Jeg gråter. Ja. Mm. Jeg tror mye av grunnen til at jeg ønsket å bli prest, det handler på en måte om sorg. Både fordi at jeg kommer fra en familie som har hatt mange prøvelser før jeg ble født, men også fordi at da døde min eldre bror, da skjedde det mye vondt med det at foreldrene mine ble så lei seg, at de på en måte ikke helt klarte å ta seg av de andre barna som levde. Altså jeg ble veldig tidlig opptatt av å be, og så fant jeg liksom en kraft, ikke sant? Men så føler jeg at jeg har aldri klart å legge fra meg sorgen. Nei. Du synes du er skikkelig til å være der du er. At jeg kan føle på det? Ja. Mm. Ja. Eller ikke utrustet, på en måte. Nei. Mm. Men dere kjenner jeg til også. Mm. Sorgen og gleden vandres til hopes. Og det er rett. For du sorg og gleden. Mm. Jeg må skape i noe oss. Mm. Og jeg er overbevist om det at den emnen du har, og den lærdomen du har fått, vil gi folk mye. Gi det du er rik og varm. Rikest på det siste. Det er samme vers. Jeg tror at Gud er noe objektivt. At Guds kraft er noe objektivt som finnes. Det kommer jo på en måte varme ut av hendene våre når vi stryker over hodet på en vi er glad i også. Det handler kanskje om tro. Og tillit, at han har litt til meg, og
tillit finns på ordentlig. At det noe veldig godt å ta med seg. Det kjennes ut som man har liksom fått en liten sånn skatt. Skal vi sitte sånn at vi ser inn på hverandre? Ja. Er det fint å se det igjen? Jeg har faktisk bare sett det én gang før. Men det var ikke så skummelt å se det med alle dere som jeg hadde tenkt at det kom til å være. Hvorfor ville du dra til Snåsa og treffe Joralf? Jeg følte jo at jeg manglet noe. Barndommen, som også da har vært utgangspunktet for min tro, egentlig. Og også min prestegjerning. Sånn at jeg trengte egentlig et større lys over mitt liv, vil jeg si. Men hva var det som gjorde at du tenkte at Joralf kunne hjelpe deg med det? Ja, det kan jeg egentlig ikke helt svare på. Bortsett fra at jeg ofte har tenkt på Joralf når jeg har lest om han og hørt om han. Og tenkt at jeg veldig gjerne skulle møtt han. Det kanskje noe av det som jeg sier på filmen om en objektiv kraft. At han, også ved å stå utenfor kirken og i sted også. For å være noe annet enn det han var. Jeg har et klipp til som vi skal se etterpå, hvor jeg kom hit i kirken og snakket med deg når det hadde gått noen måneder, sånn som jeg gjorde med alle de 22 som var med til Snåsa, for å snakke om hvordan, hva du tenkte om det besøket etter det hadde gått en tid. Men hvordan opplevde du det møte med Joralf der og da, sånn rett etterpå, eller? Altså, jeg opplevde det som å bli fylt av kjærlighet. Jeg tenkte på veldig mange bibelfortellinger rett før jeg fikk komme inn til ham. Og jeg vet ikke, jeg tenker ikke så veldig ofte på Zacchaeus, men plutselig så kom den fortellingen som noe helt annet enn sånn søndagsskolefortelling. Altså Zacchaeus som hadde klatret opp i et tre når Jesus kom forbi, fordi han var rik og ville se uten å blande seg med folk, på en måte. Men hvor Jesus sier til Zacchaeus, skynd deg ned, i dag vil jeg gjeste ditt hus. Og jeg dro fra Snåsa og følte redd for å kjenne etter. Altså for min del så føler jeg vel at det har kommet mer og mer, da. Så det kan være at du sa det, eller det kan være at det var noe jeg tenkte, men at kanskje det fare for at Elisabeth slutter å være prest. Ja. Og det må jo ikke skje, tenker jeg. Det for de som kjenner meg godt, så har vel det vært noe som jeg har lurt på mange ganger. Og det da vi snakket litt grann før vi gikk inn hit nå, så sa jo også Joralf at det er vanskelig å tro. Og så synes jeg at det er så godt når du sier det, Joralf. Fordi at det er så lett å se at du tror likevel. Og det synes jeg gir et sånt godt rom å være i. Og at kanskje jeg fikk lov til å si at det er vanskelig å være prest. Men så sa han liksom at det var perfekt likevel. Og det er jo også veldig rart å sitte her og høre det på det stedet jeg jobber, da. Men jeg føler at det går an i denne konteksten, liksom. Det med vi påførte din familie, at når presten kom hjem til dere, så oppstod noe annet. Kanskje en stillhet, normalitet i det som var vondt, og at det at prest var en fin ting. Det som du står i, som
är en sorg som du har bärt med dig genom ditt liv då, tänker jag. Mm. Det har ju varit en på något sätt kilde till ett mycket större fällskap. Som jag syns kommer lite fram i det här klippet också, att jag kände att till snåsa så kände jag att jag var tom och arm, som jag sa efter att vi hade sagt den sangen sammen. Och då lärde jag en metode, följde av Jora filmen här. Men sa något om att när det kommer en till han för att be om hjälp, så är också Joralf vittne till att det kommer. Och det är det. Och att det därför så följde han sig så rikare efterpå. Och att det är en månad. Alla kom till Joralf. Tusentals. Är det möjligt att bära det? För de kommer med sorg och de kommer med tapsupplevelser. Och de tränger tröst. Eller man har olika behov då, som Joralf möter på olikt vis, tänker allt efter vem det är som kommer till han. Men jag har stilt med det spörsmålet mycket, hur Joralf klarar och evne och bära det. Och det som du nettopp sa nu, det tror jag är något av det som jag också har lärt av det, Joralf. Det är det att inte bara som en text man kan läsa, men som något man verkligen kan erfara, att i det du ger så får du. Joralf kommer sån till ordet i filmen utan att vi sitter med i en behandlingssituation, så säger Joralf: naturen, den är fin, det kan vi alla se. Men det finaste som är skapt, det är människa. Och på den måten, säger Joralf, så får man evne till att läsa. Fordi man ser vem han eller hon är på dypet. Och det finns ju en väldigt stor livsvisdom i och att Joralf då fortelle oss och vissheten om att det finns, det gör att du ser det, ikke sant? Och då kommer vi till det med tro då. Alltså det som också när han säger att det finaste som är skapt är människa, så handlar det om den genuina tron på det andra människa. Är det gör det folk upplever i möte med Joralf då? Vad du tänker om det? Jag uppfattar det också sånt som du säger, och att det ger en dybde till det man förstå, både hur otroligt rikt människa är, men också det som det är så vanskligt att få sagt på en meningsfullt måte där i kyrkan, att Gud blev människa. Vad betyder det? Det syns jag också att han utdyper då, vid att snacka sån. Och att detta något som finns inne i oss, det handlar om alltså det som vi kan hänvända oss till med trygghet. Och törre att gå i en djup dialog med ett annat människa. Att det kan vi också göra för att detta vackra som finns i människan, det är något heligt. Vad är det Joralf har klart att finna, tror du? Han ska nog få snacka sig lite på, men vad tror du där? Han säger: det mest otroliga som jag har gjort, det är att jag tror på det gode. Och hvis du börjar att tänka på godheten, då har du förändrat något i dig själv som skapar en förnying. Men jag tror att Joralf har trängt att tro på godheten. Jag tror att han har trängt det väldigt och sökt det. Och så har han blivit trofast i det. I en kärlighetsgärning överför andra människor. Och att sånt sett så har han inte trängt att snacka så mycket om kristendom eller förtolka det han gör, för det är så överbevisande.
At han søker det gode. Og at han vet at det også finnes i oss og mellom oss. Har godheten dårlig kår i vår tid? Jeg tenker altså, både ja og nei. For det, jeg tror det også handler om hvordan vi ser. Vi kan se... Altså jeg sa jo i en preken for ikke så lenge siden at, at når vi ser for eksempel hvordan flyktningene tas imot langs de greske strendene, så kan vi se at det er kyniske menneskesmuglere barrester, og det er sant. Men vi ser også at det er mennesker som møter, som løfter opp barna, som viper for at menneskene som kommer til de strendene skal få en god, og at det gode er så utrolig ikke var det syke og han opplevde at de kunne bli friske, men han visste jo at de ikke skulle leve evig likevel, men at det likevel var verdt å se Jesus med all den kjærligheten han kunne åpne opp for. Og at det, hvis man lever på en sånn måte, så tror jeg man på en måte kan oppleve at lyset aldri kan overvinnes av mørket. Da tror jeg man kan oppleve å få bekreftet at kjærligheten er sterkere enn døden. Men i vårt liv så er det vevet sammen. Han sier jo det også. Gleden er den som mest nådeløst når man opplever at det er når man blir uhelbredelig syk eller råd er jo egentlig ikke det første som jeg gir eller som prester gir. Jeg tror at det første handler om å lytte og forsøke å danne seg et bilde av det som den andre har med seg. Og så tror jeg det handler om å forsøke å bli vær, uten å gi opp. Gå et stykke vei sammen er jo en metafor eller et bilde på det. Men at jeg tror det ligger stor kraft og også mot og håp i å dele det som er vanskelig. Jeg tror det er også noe av kristendommens visdom. Å dele som prester også. Det er et råd jeg kan gi til meg selv i hvert fall, at jeg må prøve på. Når jeg jobbet med min forrige dokument, tidsbegrenset oppholdstillatelse, de får være til de blir 18 år, og så skal de returnere til sin opprinnelsesland, så møtte jeg mange ungdommer som var fra røva, vil jeg si, fratatt livshåpet. Og det som skjer når man mangler håp, det er at man mister evnen til å ta vare på seg selv. At da prøvde noen å ta livet sitt, de drev med omfattende selvskading, de klarte ikke å sove og ikke spise. Og det å liksom bevitne at de gikk til grunne i den manglende tryggheten, den manglende omsorgen, den manglende... At det ikke fantes det rommet hvor de kunne legge igjen det de hadde med seg hit da. Fordi vi ikke møter dem på den måten. Og en av de guttene, Hussein, da har bevist han og da var han innlagt på lukka psykiatrisk avdeling på Haukeland sykehus, og han var lam fra liv og ned. Han var bokstavlig talt lamma av frykt. Og da følte jeg at han var så syk at jeg ikke kunne intervjue han, men jeg kunne sette opp kamera, og så kunne han få lov til å fortelle. Og så tenkte jeg at senere kunne han også fortelle han om disse hendelsene. Han har veldig behov for å snakke om det. Og derifra at kanskje er det sånn mellom oss mennesker at når vi deler glede, to ganger så har jeg vært så heldig at jeg kunne ringt hjem til mine foreldre på Sunnmøre. De sitter her. Og så har jeg kunnet sagt at beste foreldre, fordi den bæres også av de. Men at når vi deler sorg, så avtar den.
fordi den bæres av flere. Og at i det man gjør det, så den vissheten den som trenger å legge fra seg sorgen har, min fortelling uansett hvor vond den og det man legger igjen hos den andre da, det lys. Det min erfaring da, i å stå i møte med de ungdommene. Og så tenker jeg om det å reise til Snåsa og bli kjent med jord og tyv menneske møte Jordalf, og feste det til filmen som det kan finnes der. At det det jeg har gjort, at fra å skildre håpløshet, så har jeg nå skildret håpets betydning i menneskelivet. At det det Jordalf legger igjen da. Han legger igjen det håpet. Mm. Det kjenner jeg meg veldig enig. Og det som så fantastisk at det skjer så konkret, så utrolig fascinerende. Og at kirken på sin måte, tenker jeg, prøver å gjøre noe av det samme når domkirken. At vi ikke alene i det som piner oss. Det et sted å legge det fra seg. Det et rom for å ta imot. Jeg har lyst til at vi skal vise det neste klippet, som da vi møttes igjen her i domkirka. Det ganske kort, men det at jeg spør det. Min sønn, så holder jeg mye bedre prekener. Han, Jordalf, sa jo at jeg skulle tenke på han når jeg gikk opp på prekestolen, og at jeg skulle merke det. Jeg tenker også ofte på han når jeg står foran. Eller det å være troende. Det den straffende Gud de ikke vil tilbe? Det slik at folk ikke lenger vil godta en bokstavelig forståelse? Det strider både mot fornuft og langt i vår kristendom her i landet. Da vi kanskje kommet dit hen at folk heller vil trøste en som gråter, enn å undersøke om den gråtende tilhører menigheten først. Da vi kanskje kommet dit at det viktigere å støtte våre barn i å finne sin identitet som elskende, skapende, frie og ansvarlige mennesker, enn å sortere dem i legning, grad av religionsutøvelse og annet. Kirken da, om at en dag så skal ingen lenger si til en annen, lytt til meg, så skal alle på en måte ha tilgang til den visdommen som ligger i hvert enkelt hjerte. Det her var litt fritt oversatt. Men det er også fantastisk at man på en måte legger av seg masken og virkelig kommer og ber om hjelp da. Og det synes jeg også var veldig sterkt for meg, å ha den oppgaven, å komme og be om hjelp. For det, den fikk jeg jo. Og vanskelig å be om hjelp. Det jo skummelt hvis man kanskje ikke får det, men har kanskje også det vært ekstra vanskelig, fordi at det var vanskelig å be om hjelp da jeg var liten, for det var ikke tid til eller anledning til å hjelpe. Til dine foreldre sto i veien for å ta vare på de andre barna, som du forteller til Jordalf. Mm. Så da, det ligger jo en avvisning i det, og det er foreldre et barn å bli. Og da blir det vanskelig å be om hjelp, fordi man kanskje forvente at det skal skje igjen da, og da kommer det ikke noen som bryr seg egentlig, men da at jeg håpet veldig at Gud skulle være der og bry seg. Jeg veldig glad for at du ble med til Snåsa, og du må ikke slutte å være prest.
I det siste klippet her nå, så det utdrag fra en preken som du har holdt. Kan du fortelle litt om hvordan den kom til, og, eller den teksten som det utdraget fra? Og hva den prøver å romme, den teksten? Det var på Snåsa var jo at, at folk, de kristne. Mye på hvilken måte folk kristne? Hvordan kan man se det? Og da tenkte jeg på de eksemplene som jeg sa i den teksten. Unge mennesker vender kirken ryggen fordi de heller vil stå opp for sine homofile venner, for eksempel. Selv om de kan oppleve at kirken da... Det har i hvert fall vært sånn i veldig mange år at man har opplevd at man måtte velge. Sier at nei, jeg kan ikke godta det som står der, for det strider jo mot min fornuft. Og at man på en måte da velger å være tro mot sin evne å se menneske, så må vi se menneske i... Og det var også noe jeg reflekterte over etter av. Så jeg, egentlig så føler jeg at jeg ble litt sånn smittet av en sånn ærlighet, da. Fordi at, at Joralf... sier det på en måte sånn som det og så holder han fast på at han trenger å tro på godheten, og trenger troen, og trenger Jesus. Det blir litt lettere for meg å si Jesus også, etter at jeg var der. Jesus, ja. Og så sa han, jeg må hilse på det, jeg er lege av yrke. Og så viska han til meg, og så sa han, om vi leger bare hadde turt, sånn som Joralf, å være så direkte og si til folk hva de trenger, så hadde det kunnet skjedd mer på legekontoret. Så han følte, jeg så for meg at han kom til å gå på jobb som fastlege og virkelig sette skapet på plass. Da. Og det jo noe av det som så... Altså, Joralf har jo... Joralf jo til og med flørtete. Du jo det, Joralf, og du så varm og raus, men også veldig ærlig. Man kan ikke komme til, på besøk hos Joralf med noen hemmeligheter. Da kommer de på bordet med en gang, og så ser vi på de sammen. Og at det noe veldig fint i det at, at man ikke tar alle de forbeholdene og de omskrivningene, men at noen bare ser det rett inn i øynene, og så sier man hvordan det da. Og når det da greit, at det sånn som det da jo det egentlig en drømmer om at det å komme hjem skal være. Å få lov til å slippe hemmingene, være spontan og dele likt og ulikt, uten å bli... Så var det når jeg ble kjent med det, Joralf, som jeg lufta med det, eller jeg hadde behov for å snakke med det om. Og da følte jeg at jeg måtte fortelle litt om hva jeg har stått i disse siste årene, og liksom for at han skulle forstå hvem jeg var eller og noen ting er vanskeligere å si enn andre ting, om ja, ting man har gjort eller erfart i livet sitt. Og da husker jeg blant annet at jeg sa til Joralf at en av de som jeg har fulgt opp over tid, en av disse enslige mindreårige asylsøkende, når han kom til Norge og fikk avslag, var 14 år gammel, så stakk han en annen gutt med kniv. Og så ble han utvist. Og da kan jeg fortelle det til mange, og så kan de si at liksom, men du så naiv, eller altså, han vil utnytte det, eller ikke sant? Mens jeg ser et barn på 14 år i stor nød, da. Og så blir Joralf helt stille, og så sa han, av alt du har fortalt meg, så det dette som forteller mest om det, at du opptatt av å beskytte han. Det noe med at når man blir møtt på en sånn måte, så det den følelsen av at det greit, og greit å komme med hva det måtte være. Og på en måte legge igjen hemmeligheter, eller legge igjen det man skammer seg for, eller... og at Joralfs begavelse ligger i evnen til, og så noe av hans begavelse ligger i evnen til, og så rommet og tåle hva et... Det har jeg aldri opplevd hos noen på den måten før.
Og det er veldig fint å fortelle og dele at det finnes en sånn måte å være menneske på. Du og Joralf har sagt en setning. Si noe om det. Fint at du sa det. Ja. Gud er større enn kristendommen. Det står jeg for. Men å si noe kort om det. Kristendommen er jo en måte å nærme seg Gud på. Den er et språk for tro. Den er også åpenbaringer av Gud. Men ingen kan gjennom det kristendommen nå ser jeg stykkevis og delt. Vi ser som i gåter. Men en dag skal vi se fullt ut, slik Gud kjenner oss fullt ut. Det tenker jeg er en setning som oppsummerer det at Gud er større av syne. Det er lett å gå surr i mange vanskelige tekster, men at Gud hele tiden er noe større enn det, noe som tåler oss og favner oss, og noe vi kan falle i og falle tilbake på, og til slutt komme tilbake til. Mine hender, det er Gud som holder meg i sine hender. Jeg tenker at det er vel sånn grunnleggende kristendom. Han har den hele vide verden i sin hånd. Kirken kan jo ha en tendens til å si vi har Gud i våre hender. Vi vet hvordan det er enn oss. Og i alle her. Og det betyr at vi også må bøye oss for vår neste. Oppsummert i filmen så snakket Joralf om og i verden da. Og da er vi tilbake til der vi begynte, som handlet om den evnen til oss å se den andre og vissheten om at Gud finnes i den andre da. Et utdrag fra filmen. Når jeg hadde vært på Snåsa en stund, så spurte Joralf meg, hvorfor kom du til Snåsa, Margret? Og så svarte jeg, fordi jeg så mange unge mennesker i vanskelige livssituasjoner, mennesker som er fratatt håpet, og at jeg klarer ikke å ta inn og bearbeide mer av dette, uten å se på hvordan gode møter mellom mennesker artet seg, og da tenkte jeg at jeg måtte besøke det. Filmen åpner der, og så langt ut i filmen så kommer vi tilbake til dette, og da kan vi vise det klippet. Spurte du meg, hvorfor kom du til Snåsa, Margret? Men om barn som er på flykt fra krigshandlinger, så møtte jeg så mange som er fratatt livshåpet. Folks lidelse. At jeg ikke lenger har evnen til å bære det. Jeg tror at jeg må tilbake og fortsette å... Det er som en lyskaster. At det er det film kan gjøre. Film kan sette lys på de som har det vanskelig. Og hvis vi gjør det lenge nok og sterkt nok, så kan ikke man lukke øynene for det. Nei, det er en oppgave du skal gjennomføre. Mm. Og du har begynt å gjennomføre. Men det slutter aldri. Hva skal du gjøre videre når filmen er sluttet? Mm. Det må komme du til å spørre om. Hva skal du gjøre når filmen er vist? Da er du skal fortsette. Og da er... få styrke til å gjøre kjempe på en egen måte inn i det. Du blir aldri fri å filme, men du blir aldri fri å snakke om folk med lidelser.
Det gaven du står for henne for. Ja. Det med. Det blir en oppgave som du står overfor. En stund, ja. En stund etter vi hadde hatt denne praten, så, og jeg dro hjem igjen, for vi har filmet på Snåsa frem og tilbake cirka et år, og jeg og Joralf har hatt mange samtaler i løpet av det året. Og det er at jeg drømte, det er mye som kommer til meg i drøm, nemlig, men jeg drømte at fordi i arbeidet med det som jeg henviser til her, så reiste jeg i deres fotspor og hørte om flyktrutene over Middelhavet. Det er litt over et år siden, så det er da litt før dette blir allment kjent sånn som det er i Norge i dag, sånn som de bildene som har kommet fra blant annet de drukna barna. Men jeg var der nede, og jeg så hvordan de ungdommene gjemte seg i konteinere, hvordan de henger under lastebiler, hvordan de får tak i penger for å skaffe seg disse turene i disse båtene, disse livsfarlige ferdene. Og ser i fugleperspektiv alle disse båtene og de fortellingene som de ungdommene da har gitt meg om hvordan disse ferdene har vært, og de har sett folk drukne, de har selv vært plukket opp fra hav og så videre. Men at det er helt mørkt, at jeg er alene og ser det. Fordi jeg da hele tiden stiller meg dette spørsmålet om jeg skal fortsette med det jeg gjør og dokumentere folks lidelse. Om det har noe for seg. Og i dette bildet, i denne drømmen, så er disse landskapene, de er helt golde, og det er mørkt, og det er ingen som... I drømmen da, så begynner Joralf å snakke til meg. Som om vi har en samtale, og han er ved min side. Og når Joralf gjør det, så blir dette havområdet opplyst. Som er da, på en måte, det svaret som han gir meg her. Og så neste gang jeg dro opp, dette lyset for Joralf. Men dette lyset over dette havområdet og all denne oppmerksomheten det skulle få, og det har jo skjedd også, sant? Hvordan skal jeg tolke det bildet, eller hva skal jeg gjøre? 60 år i dagene i året. En dag at det skal være gudstjeneste for de som lyder Norges land. Få det inn i kirka, og så får en styrke for en forståelse av at det finnes noen som hjelper dem som lider, og som ber kirka om hjelp. Det må finnes en dag i ring ifra, og så får vi en kirkedag for de lidende. De er utenom den vanlige kjertalen. De lidende i hele verden skal vi ha med i bønn. Og da skal vi være med å skape denne. Jeg er overbevist om at du skal få til en gudstjeneste over hele Norges land en dag i året. Og du må henvende deg til en... Den pressen er i Oslo, kanskje. Mm. Og så får jeg legge for bispen ut da. Elisabeth Thorsen. Og ta dette videre til kirkens øverste organer. Ringen på Snåsa,
Klokkenesk Joralf Gjerstad. Jeg tror og håper, Joralf, at du kan og skal bli husket for din ømhet for menneskeverdet. Din begavelse, Joralf, er å se det enkelte mennesket. Se hvem han eller hun er, og verdigheten i det enkelte liv. Livskreftene i mennesket, varmen fra hvert enkelt menneske. I år er det 59,5 millioner mennesker som er på flukt fra krig og konflikt. Og i dette store bildet så blir det engdelsen, frykten, fravær av håp, grusomme mellom oss mennesker. Krigen er det i stykkerevne. Krig er lemlestelse. Krig er fravær av liv. Krig er død. Krig er kun tap. Krigen er brutalitetens språk. Og det er dette vi har mistet av syne, fordi vi ikke lenger i Norge husker krigens brutalitet etter verdenskrig. Du ble beordret inn i dødskupene når de sprengte Jørstadbroa. Og Joralf har fortalt meg at han ble bedt om å plukke fram levende og døde. Og at de ropene fulgte at han bo med en avkappet fot inni, og at de som ungdommer ikke fikk noe hjelp til å bearbeide det de hadde vært med om. Og det spilte ingen rolle, sa du til meg, Joralf, hvem som lå der, at det var tyskere. Det var mennesker. Så, se for oss, en dag i året, hvor klokken begynner å ringe, bestemt til den andre, over fjellet på Sunnmøre. Kirkeklokkene klinger over hele landet, trenger gjennom larmen i Oslo. Kanskje disse kirkeklokkene blir akkompagnert av travle liv, og det er å lyse opp krigens offer, tap av liv og tapte muligheter, lyse opp ømheten for menneskeverdet, fordi ethvert liv er ukrenkelig. Og begynner vi nå, og hvis vi nå tenker oss, og hva er det vi ringer for? Vi ringer for neste kjærligheten. Vi ringer for det andre mennesket. Oss mennesket er at vi har evnen til å sette andre. Og kanskje kunne det til og med være sånn, men da vet jeg ikke hvem dere må snakke med. Det måtte jo være paven det da. At det ble sånn etter hvert at disse klokkene ringte inn til et årlig møte mellom verdens liv. Og det som sto på programmet denne dagen, det var ikke en utopi, men det var et mål. Og det er verdens fred. Hva tror du, kan vi få til dette? Jeg får si slik lyder Herrens ord. Jeg synes det er en veldig, veldig spennende visjon. Og jeg skulle ønske også at den kunne kombineres med at det en dag i hele året var alle kirkene i Norge åpne. Lys. Og det er en drøm som jeg har hatt i mange år. Og jeg vet det er tre dag hvor alle kirkene er godhetsdag vi arbeider med. Og nå sier vi gjorde alt. Fordi du også sa at dette blir de på en måte. At vi synger, og lager vi et kor,
som vi gir vårt kyrie til deg, Oralf, i takknemlighet, unisont, og så legger vi på stemmer og lar det bli et skikkelig godt kor. Kyrie eleison, kyrie eleison. Så lägger vi på någon stämma. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Till att dokumentera om. Og i møte med denne kvelden så har jeg sittet og tenkt på Gabriel som en gang sa ondskap tærer, godhet nærer. Det tærte og fra Joralf til å dokumentere godheten. Og her i kveld i 2011 så var jeg sammen med deg, Elisabeth, her 23. juli om morgenen, domprost Anne Mai, alle de kirkelige medarbeiderne her i kirken. Ondskap tærer, men også at godheten ærer. Vi inviterte Anne-Grete Preuss til å synge, og hun fortalte Uranienborg ned hit, nesten Slottsparken, med en bukett av markblomster, med et teipet til kubbelyset, og et kort hvor det stod skrevet «Hvis lyset slokner, vær snill og tenne det igjen». De dagene i juli 2011, og denne januarkvelden her sammen med deg, Joralf, ønsker vi å si til hverandre, det er bedre å tenne lys enn å forbanne mørke. La oss åpne kirkerommet. På vei tror på Gud og tror på menneskene. Jeg har lyst til i dag på kirkens vegne å takke deg for din dobbelte lydhørigheten mot kallet hvor du trofast har forvaltet din gave. Du har bidratt til å la håpet er kommet for å bli. Takk for din klokkertro på den kjærligheten. Margrets erfaring var at du gjorde alt. Ditt kall var å finne en vei ut av destruksjonen. Takk at du har vært opptatt av å trøste. Du har vist, og du viser ved din væremåte, at du har skjønt at Gud har skapt oss i en munn, hvorav bør følge at vi lytter dobbelt så mye som vi snakker. Det meste har du lært av kirkens Herre, og jeg må si jeg ble rørt av din anvendelse av julesalmen Gud sin egen sønn, og for tredje gang siterer vi det andre verset. Gi din Gud ditt hjerte hen, gi din ringe neste, gi din uvenn og din venn, gi dem av ditt beste. Gi til du blir tom og arm, intet skal du miste. Gi til du blir rik og varm, rikest på det siste. Takk at du har vært lydig og med en helbredende oppmerksomhet mot den enkelte.
Og samtidig, kjære alle sammen, som jeg takker Joralf, skjønt kirkens helbredende tjeneste. For ofte har vi vært så redd for misbruk. Misbruk av bønn og salving, misbruk av gaven til å helbrede, at vi har forsømt bruken. Dermed har vi alt for ofte dekket bord for usunnhet og uverdighet. Det er tid for å snakke om Jesus igjen som den store legen, som ønsker å elske oss sønder og sammen. Det er tid for å snakke om skriftemålet og invitere til skrifte og å motta absolusjon. Det er tid for praksis. Det er tid for å la seg be for å velsigne når livet er blitt hemmet og tynget av krenkelser, overgrep eller tunge bekymringer. Og det er tid for å ta fram oljeflaska igjen og begynne å be for syke. Det er tid og overvinnelse av det vonde. Det vet du alt om, Joralf. Og Jesaja fortsatte, ved hans sår har vi fått legedom. Vårt hospital. Da kan kirken igjen bli vårt herberge. Da kan kirken igjen bli vårt hjem, der troen, håpet og kjærligheten kan få overvintre. Et hjem er et sted hvor vi ikke behøver å si så mye. Et hjem er et sted der vi ikke behøver å slite så fælt for å gjøre oss synlige. Tusen takk til deg, Margaret. Tusen takk til Elisabeth. Tusen takk til deg, Joralf, at dere har vist oss en håpets vei. Og jeg vil bringe med meg denne kvelden inn i bispemøtet. Er det noe vi kan synliggjøre i forlengelse av det som du har drømt om, og som jeg tror vår kirke også vil være tjent med? Helt til slutt. Jeg innrømmer at det er en litt rar dag i dag. For i dag morges klokka 7 var jeg invitert til NRK Buskerud Studio for å ha en minnestund om Karsten Isaksen, som døde i går. Og nå har vi denne kvelden for å si tusen takk. Den siste siden i Karstens siste bok, På vei mot livets sommerland. Og der sier han følgende. Vi er tilbøyelige til å regne med at den åndelige virkelighet og troens visshet blir ansett som nokså svevende i forhold til solide bygninger av glass og betong. Vi mener at det materielle er mer virkelig enn det åndelige ofte. Jesus sa en gang, himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Det finnes store byggverk som har stått i århundre her på jorden, men selv katedralen skal en dag bli lagt til en ruin. Alt skjulte forhold til sin Herre, det er det eneste som skal bestå når både jord og himmel faller. Derfor, tro og bønn er massiv virkelighet. Og betong
er tåkedotter som vil forsvinne når Guds rikes sol bryter frem for fullt. Amen. Tusen takk. Jeg har litt lyst til å kommentere den utfordringen etterpå, jeg også. Det skal du få lov til. Det veldig fint. Sånn ser ut, han som snakket så mye om i dag. Det mye, mye bedre enn dere. Da er dere feil. Vi likende alle sammen. Vi i samme tanker om oss selv. Vi tenker forskjellige ting om andre. Og til slutt så taper vi. At vi kom hit til Oslo Domkirke. Og kanskje være med å skaffe noe nytt i Norges kirke. På grunn av Margaret. Prest og biskopen. Skulle vi folket fikk fornying. Og vi ble et kristen land. Og vi kunne si som en Hellas Blix sa, la det som brødre sammen bo, som kristne, det kan se sømme. Jeg takker hjertelig for kvelden. Det her møtet, det møtet i vandringen etter den ensomme hans fattigdom, men også gledelig. Veldig, veldig gledelig å se når folk som var invalid, folk som var syk, ble frisk. Da var jeg spørsmålet om, hva ser du her da? Og så kom de snart til det som er opplevd med helbredere enn andre mennesker. Det ga meg tro på kristendommen og tro på folket. Over å få våre hen. Takk, Margaret, for den tilgrimsen du går. Det var noe stort å få møte deg. Og så ble det nå tå. Det ble en film som vi skal se i morgenkveld. Jeg håper at dere temer dere lomtørsle. Ja, det er sant. Hjertelig takk alle opp. Og lykke til videre. Bare vent litt. Se på folket, de reiser seg.
for den tilliten som du har vist meg til at vi skal gå på kino i morgen. Gjerning, som så uendelig mye større enn det vi ser i den filmen. Jeg vil takke deg for alle de du har tatt imot, Joralf. For alle de hendene du har hilst på, som du og Signe har hverdag og helg og høytidsdager. Forsakelsen til deg og din familie i alle de menneskene som har kommet inn i hjemmet i Snåsa. Det formidabelt det arbeidet Joralf har gjort. Og jeg så takknemlig for at jeg har fått lov til å lære deg å kjenne, og for at jeg har fått lov til å ivareta dette for ettertiden. Du en Dere som kom, takk for at dere har vært med på å betale for dette anlegget i inngangspenger. Alt går til det tekniske. Og måtte klokkene ringe for oss alle sammen. Det kan bare skje hvis vi fortsetter å drømme som Margaret. Og med det vi ment til å gjøre. Vel hjem alle sammen.